Vinneren av 2D-ski får 450 000 kroner pluss bonuser fra sponsorer. Det frister ikke de største kvinnelige langrennsløperne. Marit Bjørgen og Charlotte Kalla har stått over toren flere ganger, for å forberede seg til mesterskap. Det gjør det også denne sesongen. Og denne gangen følger mange etter. Heidi Weng og svenske Stina Nilsson har sagt at de ikke ønsker å gå. Husker du? Nilsson var sjanseløs mot Maiken Caspersen Falla i Lillehammer. Vegard Ulvang er leder av langrennskomiteen i det internasjonale skiforbundet, FIS. Han skulle selvfølgelig helst hatt alle de beste løperne til start. 2D-ski er en viktig konkurranse. Om de beste ikke stiller over tid, så vil det svekke konseptet. Det er jeg ikke glad for. Det blir et dårligere tilbud uten de beste, sier Ulvang til VG. FIS-sjef Vegard Ulvang i prat med Petter Northug under 2D-ski i 2009. Dario Seologna, TH, vant foran Northug sammenlagt. Så du denne? Northug og Krogs marerittstart gir sjefene hodebry. Ulvang understreker at 2D-ski er det skirennet i verdenscupen som får mest oppmerksomhet. Derfor er det ekstra viktig for langrennssporten. Når noen ikke stiller, så åpner det en mulighet for nye personer og nasjoner. Seertallene i Sverige gikk betydelig opp i fjor da Stina Nilsson kjempet i toppen. Da Justina Kowalczyk var med i toppen hadde vi 4-5 millioner flere seere i Polen, sier Ulvang. Ragnhild Haga er nummer 4 sammenlagt i verdenscupen. Hun vil starte 2D-ski, men ikke fullføre. Marit Bjørgen endte 35 sekunder bak Ingvild Flugstad Østberg i Davos, etterpå sa hun dette. Ekspert for Eurosport og tidligere langrennssjef Åge Skinstad tror det beste kan komme til å angre på at det ikke er med. Duellene mellom Ingvild, Flugstad Østberg, Krista Pynkoski og Jessica Digrines blir ikke kjedelig. Dette kan være med å skape nye stjerner, sier Skinstad. Han ser toren faller attraksjonsmessig uten de største stjernene, men han ser også positive sider ved at enerne blir hjemme. Det beste er overlegne, så det blir ikke mindre spennende når det ikke er med, sier Skinstad. Sveriges landslagstrener Ole Morten Iversen åpner for sykdom gjør at Nilsson ombestemmer seg. Plan A er ikke å gå. Men nå når det ikke blir renn i Toblach på grunn av forkjølelse, så tar vi en ny vurdering tidlig i neste uke, sier Iversen til VG. 2D-ski starter i Sveits 30. Desember-sesongens store utøver Johannes Høsflot Klæbo stiller ikke til start, ellers stiller de fleste av de beste herreløperne til start. Det blir helt strålende, sier Ulvang. Petter Northug har friskmeldt seg selv til 2D-ski etter at sykdom har preget hans start på sesongen. Northugs eneste innsats i verdenscupen så langt denne sesongen er 31. Plass på prologen i Lillehammer. Det norske uttaket kommer tirsdag neste uke. Petter Northug forteller hvordan han mener OL-troppen bør tas ut. Marit Bjørgen har vunnet 2D-ski én gang. Therese Johaug og Heidi Weng en gang hver. Kowalczyk vant 4 år på rad fra 2010. Dario Seologna har flest sammenlagt triumfer av herrene med 3, mens Martin Jonsrud Sundby har vunnet 2 ganger. Klæbo hylles.